skal da prøve å gå gjennom den oppgaven her som går ut på å lage et gangespill for Microbit ved å bruke MakeCode Editor. Så her har du da beskrivelsen som er på Lær Kids og Coding. Oppgaven er her, og så bytter du bare fane til MakeCode når du skal programmere her. Det første du skal gjøre for å få startet, det er å trykke på prosjekter og nytt prosjekt. Så, da vil bare ved start og gjenta for alltid blokka stå i vinduet. Så bytter vi tilbake til her. Dette spillet går ut på at du får en oppgave, en lang oppgave, og så skal du svare på å bruke MicroBit-kortet. Og når du trykker på den knappen som er til venstre på kortet, så taster du inn antall tier. Og når du trykker på knappen til høyre på kortet, så taster du inn antall enere i svaret. Hvis svaret blir riktig, så får du opp et smilefjes, og hvis du får feil, så får du et superfjes. Vi har allerede startet et nytt prosjekt i MakeCode. Da ser det sånn ut i MakeCode. Vi kan ta opp den vises litt større. Vi vil at noe skal skje når vi rister på mikrobiten. Dette kan du bruke når ristes klossen i kategorien inndata til. Så du går hit. Så går du til der det står inndata, trykk den ned, og så står det når ristes her. Da trykker du ned på den, og så trekker du den inn i vinduet her. Da har vi gjort det. Når MicroBit ristes skal det vises et gangestykke på skjermen. Vi må opprette en del variabler. Og de variablene vi skal opprette er tiere, enere, svar, produkt. Svar skal være det svaret som du kommer med, og produkt skal være det svaret som MicroBit trenger selv. Så for å legge til variabler da, så trykk du på variabler da. Og så trykk du på lag en variabel. Og så skriver du tiere. Den første variabelen. Så er det det kommer opp her. Lag en variabel. Enere. Og så lager vi en til variabel som skal hette produkt. Og den siste variabelen skal hette svar. Du skal ha de her variablene laget. Krysser vi av for den, ruller vi litt ned, og så skal det puttes inn i når det ristes. Det skriptet her, sett tiere til 0, og alle sammen skal settes til 0 først. Altså når du rister, så må du gå igjen på variabler der, sett variabel til 0. Og trykker på den lille pilen her, så kan du velge enere. Så kan du høyreklikke og kopiere den der. Eller du kan trekke den inn fra variabler. Så vi skal nullstille alle de her. Pass på at du har nullstilt alle sammen. Skal det se ut nå, og da krysser vi av for det. Deretter trenger vi to faktorer, som er selve gangestykket.
En kan selv velge hvor langt opp I gangetabellen ønsker å komme ved å endre grensene for de tilfeldige tallene. Så de to faktorene der, de må også lages som variabler, faktor 1 og faktor 2. Så da trykker vi på variabler, lag en variabel, faktor 1. Lag en variabel faktor 2. Og da skal vi bruke tilfeldig tall. Som du ser så har de valgt å sette faktor 1 til et tilfeldig tall fra 0 til 5. Og 2-en fra 0 til 10. Så vi kan gå inn I variabler. Sett variabel til det faktor 1 så det tilfeldige tallet kanskje under matematikk ja, plukket tilfeldig tall mellom 0 vi ser det litt dårlig her ruller litt bort det går også an å forminske litt her som gjør at man ikke ser det. Plukk et tilfeldig tall mellom 0 og der kan du skrive inn og trykk 5. Kopierer det. Faktor 2. Det skal settes til et tall mellom 0 og 10. Se om vi åpner det der. Nei. Så da tar vi en pause og så går vi videre etter på I neste video.